Tusen takk, president. Jeg benytter anledningen til å stille det spørsmålet jeg også har stilt i mitt innlegg, som er knyttet til EUs reviderte statsstøtteregelverk. For Enova begrunner jo den bortfallet nå til støtte til biogasskjøretøy på flere typer argumenter, men en av de er knyttet til hva EU har landet på. Og vi får veldig motstridende signaler og beskjed knyttet til om det er lovlig eller innenfor for Norge da, å videreføre støtten til biogasskjøretøy, eller om det er i strid med EUs nye reviderte statsstøtteregelverk. Og for oss i Høyre, hvis vi skulle stemt for det løse forslaget, så ville det være da, selvfølgelig med et forbehold om at det ikke utfordrer statsstøtteregelverket, siden det har vi ingen intensjon om å gjøre. Men det er jo et juridisk spørsmål som jeg lurte på om statsråden har mulighet til å svare på. Statsråd Barth Eide. President. Jeg er veldig glad for det spørsmålet, for jeg hadde tenkt å svare det, og så løp tiden fra meg, president. Så, det som, slik vi ser det, så er, eller slik EU-kommisjonen ser det egentlig, og vi leser, så med det nye statsstøtteregelverket for disse spørsmålene her, altså for klima, miljø, omstilling, så mener man at det å videreføre støtten til kjøretøy med biogass er altså et lavere potensial til å kutte klimagass enn alternative teknologier som nå er tilgjengelige, og det vil forstyrre konkurransen i fordel av litt eldre teknologi framfor det som nå kommer inn. Så vi anser at dette vil komme i strid med statsstøtteregelverket. Det er ikke det akkurat i dag, men jeg tror det er klokt å allerede nå innstille seg på at man flytter fokus på hvor man bruker biogass til et annet sted. Dette er jo en dynamisk utvikling, fordi vi kan, jeg mener at man skal elektrifisere der man kan og bruke bioressurser og andre løsninger der man ikke kan, men hvor det grensen går, den vil jo flytte seg ettersom elteknologien vokser fremover, og det er også det som har inspirert EU-kommisjonen, president. President, altså, salg- og markedsdirektøren i Volvo sa til biogassbransjen.no at diesel og biogass er for øyeblikket den eneste løsningen for de som kjører langt med tunge tonnasjer. Og det er vel det som er tilbakemelding for bransjen også, at den tas bort for tidlig, akkurat når man har begynt å få et marked med flere, da, 6% var vel av nysalget, som gjør at du ikke klarer å få redusert klimautslippet, og at en del vil gå over på alminnelig diesel. Så det er jo det som er den store utfordringen med at man gjør det nå, og ikke venter for eksempel et par år. Og vi har jo da både et mål med hva slags teknologi vinner frem i 2040, 2050, men også frem mot 2030 så har vi jo et utslippsmål, og også egne mål for transportsektoren, der blant 50% nullutslippskjøretøy for lastbiler. Så spørsmålet til statsråden er, dersom det nå hadde vært mulig å videreføre denne støtten et par år, og faktisk sikret at du i hvert fall fikk kuttet utslipp en del i transportsektoren, hadde ikke det vært klokt av Enova å utsette den bortfallet, i hvert fall til markedet var med på egne ben? President, nå er dette altså Enovas beslutning, og jeg tror vi står oss på å ha styre Enova gjennom overordnede prinsipielle føringer som vi selvfølgelig passer på at de gjennomfører i styringsdialogen, ikke at vi i Stortinget eller regjering skal gå inn i enkeltvedtakene. Hvis vi først gjør det, så tror jeg vi får ganske mye å gjøre, fordi min erfaring er at de som blir tilført penger fra Enova synes Enova er kjempebra, og de som opplever at den støtte de var vant til blir borte, er gjennomgående misfornøyde. Det er et ganske forutsigbart mønster, og jeg skjønner jo hvorfor. Men det er altså slik at vi anser dette som Enova å være i strid med det statsstøtteregelverket som kommer, fordi man må hele tiden se til den teknologien som er riktig å støtte innovasjonen av. Det er jo ikke noe galt å kjøre med biogasslastebil, det håper jeg folk gjør. Men det er jo ikke det samme som at staten skal subsidiere anskaffelsen etter hvert som ny teknologi kommer. Og jeg har merket meg uttalelsen fra Volvo Norge, men jeg var altså nylig hos Volvo i Sverige og i Scania, som hadde et samlet program for EUs miljøministre, og de sa at lastebilens fremtid er elektrisk.